Takk, president. Personer som har fått utbetalt for mye penger fra Nav, til tross for at Nav er varslet om feilen, må tilbakebetale bruttobeløpet med kort forfall. Av bruttobeløpet er det foretatt skattetrekk, mens mottakeren bare har fått utbetalt nettobeløpet. Det kan gå opp til 1,5 år før personen får avregningen fra skattemyndighetene. Dette skaper for mange et stort likviditetsproblem. Mener statsråden at dette er en hensiktsmessig måte å rette opp i en feil Nav har gjort? Statsråd Hauglie. President, spørsmålet som representanten Aasrud stiller om arbeids- og velferdsetatens håndtering av for mye utbetalte ytelser er et godt og relevant spørsmål. Jeg har nå mottatt informasjon fra Arbeids- og velferdsdirektoratet, der det går frem at mottakeren betaler bare nettobeløpet tilbake til etaten, dersom både feilutbetalingen og vedtak om tilbakebetaling skjer i løpet av samme år. I dette tilfellet skal ikke mottaker betale tilbake den delen av det feilutbetalte beløpet som er trukket i skatt. Denne delen av det feilutbetalte beløpet vil skatteetaten tilbakeføre til arbeids- og velferdsetaten. Vedtak til mottaker må imidlertid lyde på brutto feilutbetalt beløp, da det som blir tilbakeført til, fra skatteetaten formelt og reelt sett kreves tilbake fra mottaker. Mottaker får informasjon om dette i vedtaket. Dersom feilutbetalingen strekker seg over flere år, fattes det vedtak om brutto tilbakekreving. Da må mottaker også betale tilbake den delen av det feilutbetalte beløpet som er trukket i skatt til arbeids- og velferdsetaten. Skatteetaten vil i slike tilfeller vurdere om det er grunnlag for å endre tidligere skatteoppgjør. At mottaker må betale tilbake til arbeids- og velferdsetaten, også det beløpet som er trukket til skatt, det ble innført i 2009. I innstilling O nummer 35 2008-2009 står det blant annet: «Forslaget om ikke å gjøre frådrag for mer skatt som følge av feilutbetalinger ved tilbakekreving etter folketrygdloven paragraf 22-15 fastholdes. Tilbakekrevingsbeløpet bør svare til mer belastninger for trygda som følge av feilutbetalinger. Reglene åpner i stor grad for å ta rimelig omsyn ved fastsettingen av tilbakebetalingskravet. Det synes ikke grunn nok til å lempe enda mer på tilbakebetalingskravet. Arbeids- og velferdsetaten må legge til rette for at stønadstakeren kan gå til skatteetaten og få revidert skatteoppgjøret når det er grunnlag for dette. Dersom bruker har likviditetsproblemer, kan det inngås avtale om en nedbetalingsplan. Det følger også av dekningsloven at bruker alltid skal ha igjen midler til nødvendig livsopphold. Det er et mål for etaten å innføre en nettoinnkreving i alle saker. Det er lagt til rette for dette ved endring av skattebetalingsforskriften i 2017. En omlegging av praksis slik at nettoinnkreving kan gjeninnføres automatisk i alle saker, krever systemendringer som foreløpig ikke er iverksatt. For foreldrepenger vil en slik løsning være klar i løpet av året, og det er usikkert når en slik løsning kan være utviklet for alle ytelser som forvaltes av Arbeids- og velferdsetaten. Dette vil komme suksessivt som en del av det pågående IKT-moderniseringen i etaten. Takk, president. Aasrud. Ja, president, jeg takker statsråden for svaret, og jeg forstår i alle fall at statsråden ser at dette her er et problem. Det er konkrete tilfelle som jeg har blitt orientert om, er en person som i over et halvt år, eller nesten et halvt år, fikk for mye utbetalt sykepenger fra Nav, til tross for at man i flere omganger ga beskjed om at man ikke skulle ha utbetalt disse pengene, og det ble etter at man tok kontakt med lokalt NAV-kontor stoppet i januar i år. Det betyr jo at den personen da vil ha et skatteoppgjør som ikke blir ferdig før i juni neste år, og vil da måtte ha likviditet til å betale det som da er skatten i 1,5 år, og det føles jo urimelig for den det gjelder. Så jeg håper at statsråden kan, nå er den saken påklaget til klageorganet i NAV, utenom at denne personen har fått noe i rettleying om hvordan man kan ordne forholdet til skattemyndighetene. Så jeg håper statsråden kan ta tak i det og sørge for at skattekravet kan på en måte utstå til det er avklart. Statsråd Hauglie.
President, jeg kan nok ikke saksbehandle denne saken, men jeg enig med representanten I at det veldig uheldig med feilutbetalinger generelt sett, og selvfølgelig I særlig de tilfellene hvor brukere I tillegg har gjort NAV oppmerksom på at det en feil, og jeg full forståelse for at det oppleves urimelig. Men det også slik at når brukeren har gjort NAV oppmerksom på det, så kan også NAV gjøre en vad ska man säga en skyldvurdering och se om NAV ska kunna frafalla helt eller delvis utan att jag vet att det är på något sätt något som vill kunna göras I detta tillfälle men här ligger det på något sätt en möjlighet för NAV också där det uppenbart är orimligt att brukare ska kunna påföras onödigt stor belastning. Och så har vi nu de senaste åren också genom de bevilgningar Stortinget har gjort till bland annat IKT lösningar I NAV så vill det också bli lättare för NAV att både få riktig information till rätt tid och raskare kunna avdäcka olika betalningsformer president. Så jag och det att det då så färre klager än tidigare är väl ett tecken på att detta arbete också ger goda resultat eller har fått bättre resultat. Åsrud. Ja, tack president. Jag förstår att det är behov för IKT-lösningar här, men samtidigt så när svaret brukaren får när man hänvänder sig till NAV är att du skönjer inte vad du klagar på, du som har fått för mycket pengar. Det är ju liksom ett litet gärnt utgångspunkt och jag hoppas att statsråden ber NAV om att sørge för att man kan bruka vanlig skjønn I disse sakene, til tross for at man da ikke har IKT-løsninger som kan være en automatisk løsning på problemet. For den enkelte så hjelper det jo lite at man har et arbeid på gang med IKT-løsninger når man står der og kanskje skal betale 60-70 000 kroner mer tilbake til NAV enn det man faktisk har fått utbetalt. Så jeg håper virkelig at statsråden kan sørge for at NAV da faktisk gjør det skjønnsarbeid som de bør gjøre uavhengig av om man har et IKT IKT-system eller ikke. Statsråd Hauglie. President, for et par år siden så ble det avdekket til dels store feilutbetalinger fra, og mange feilutbetalinger fra NAV av litt ulike grunner. Ofte så skyldes det at brukeren bevisst feil oppgir gal informasjon, men I andre tilfeller så skyldes det ikke det, nemlig at det feil hos NAV selv. Men I den forbindelse så utarbeidet også NAV en feilutbetalingsstrategi for å gå gjennom også en del gamle saker. Man gikk jo manuelt gjennom mange gamle saker også, og oppdaget jo at det var feil utbetalinger som da også rettes opp. Når jeg nevner dette med IKT, så det også fordi at det I en del tilfeller vanskelig for NAV å få korrekt informasjon. Informasjon kan gis flere steder. Det ikke har vært gode nok systemer. Det blir det jo nå, både gjennom A-ordningen, gjennom nytt folkeregister, men også andre løsninger. Men som jeg nevnte I mitt tidligere svar, så har jo NAV allerede I dag en mulighet til å gjøre en vurdering av, hva skal man si, skyldspørsmålet, og om det rimelig at brukeren skal betale hele eller bare deler av beløpet, men det opp til NAV å vurdere de enkelte sakene. Men jeg enig I at det uheldig med denne type saker.